Kjære gode Hellige Ånd, vi ber om at du må åpne ditt ord for oss og gi oss mat for vår sjel og styrke i troen. Vi ber om det for Jesus skyld. Amen. Vi skal altså lese tre sentrale skriftsteder om bønnen i Jesu navn fra Johannes 14 og fra Johannes 15 og 16. Og hva som helst dere ber om i mitt navn, det skal jeg gjøre for at Faderen skal bli herliggjort i Sønnen. Om dere ber om noe i mitt navn, så skal jeg gjøre det. Dere har ikke utvalgt meg, men jeg har utvalgt dere, og bestemt dere til å gå ut og bære frukt, og deres frukt skal vare for at Faderen skal gi dere alt dere ber han om i mitt navn. Sannelig, sannelig, sier jeg dere, alt det dere ber Faderen om, skal han gi dere i mitt navn. Hittil har dere ikke bedt om noe i mitt navn. Be om dere skal få, for at deres glede kan bli fullkommen. En ung teologistudent var en dag for mange, mange år siden på vei til en bank i Oslo for å be om et lån. Han ble senere en meget kjent misjonsleder i vår kirke, men akkurat på denne tiden var han ganske ukjent, både i kirken og utenfor. Han trengte altså et lån, sikkert i forbindelse med sitt studium. Han kom inn i banken, gikk bort til skranken og presenterte seg sitt ære og ønske for den første bankmann han møtte framme med skranken. Det gjaldt et lån på noen tusen kroner, og det var svært mange penger på den tiden, en gang i 1920-årene. Bankmann hørte om studentens ære, og så nokså nedlatende på ham, og så sa han følgende: studenten kunne glemme hele lånet. Denne banken hadde nemlig ikke for vane å låne ut store summer til en ukjent og ubemidlet student, som dertil ikke hadde noen garanti å vise til i forbindelse med et aktuelt lån. Svaret som ble gitt var nokså arrogant, og som sagt nedlatende, ovenifra og ned. Kort sagt, bankmannens råd til de unge studentene var: glem hele lånet. Vi har ikke for vane å låne store summer til sånne som deg. Men så skjedde det noe helt uventet, i hvert fall for bankmannen. Den unge teologistudenten tok fram et brev og la det på skranken rett foran bankmannen og ba han meget høflig om å lese det. Det viste seg å være en garantierklæring fra en meget rik mann og person, som stilte seg som garantist for et eventuelt lån, fra banken til Tormod Vågen, for det var navnet på den unge studenten. Om studenten var nokså ukjent, så var han garantisten meget kjent. Han var kjent av alle i banken og i mange andre banker, også i Oslo. Han var en meget rik mann, og alle som hadde det minste kjennskap til han visste at noen tusen kroner, det var noen småpenger for han. Og hvis han stilte seg som garantist med sitt eget navn for et eventuelt lån, så var det ingen bank som ville løpe den minste risiko på å gi studenten et lån. Da bankmannen hadde lest brevet nøye, så han opp og så sa han: ja, dette blir jo noe annet. Og det var Tormod Vågen ganske enig. Dette er i sannhet noe annet. Så fikk Tormod Vågen det lånet han ba om, og hadde han bedt om et enda større lån, så hadde han fått det også. Bare på grunn av et navn. Hva var altså grunnen til den store forandringen på grunn av noen minutter fra bankmannens forhold til unge studenten, altså fra full og hel avvisning til pur velvilje? Av en grunn,
av en eneste grunn som allerede antydet, på grunn av et navn. Det vil si på grunn av alt det dette navnet sto for og var verd og garanterte for i banken. Når bare det navnet var der under den aktuelle garanti, så var alt i orden for et lån til studenten. Så mye kan et navn bety i vår verden, også i vår tid. Alle mennesker har et navn. Det går ikke an å leve uten å ha et navn. Vi tenker gjerne ikke så ofte over det, men i virkeligheten er det få ting som er så verdifullt i vårt liv som et navn. At vi kan skilte med det navnet vi har og bruke det i mange forskjellige sammenhenger. Nå er det slik at det navnet vi har, det betyr i seg selv ikke så mye. Jeg heter Henry Skole, i seg selv så sier dette navnet svært lite, med mindre de kjenner min bakgrunn. Sånn er det vel også med ditt navn. I den bibelske verden er det helt annerledes. Der betyr et navn ganske mye. Både i det gamle og det nye testamentet sier et navn som regel alltid hvem den personen er som har navnet, og hva han representerer, og hva han står for. Og det gjelder ikke minst den person som heter Jesus Kristus, Guds sønn. Nettopp derfor sier Herrens engel i en drøm til Josef om det barnet som hans trolovede skal føde. Hun skal føde en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus, for han skal frelse sitt folk fra deres synder. Selve navnet Jesus betyr frelse, eller den som bringer frelse for Herren. Og i det navnet ligger alt det en hjelpløs og fattig synder trenger av frelse og salighet hos Gud, for intet for Jesu navn. Det er derfor det også står i det nye testamentet, nærmere bestemt i Romerbrevet, hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Og nå er vi altså i sentrum og hjertet av alt som er rette kan kalles kristenbønn. Nå er vi ved selve fundamentet og grunnlaget for kristenbønn. Det er alltid en bønn i Jesu navn, i hvert fall hvis det er en kristenbønn. Det er det navnet med alt hva det innebærer, som gir og garanterer alt som har med kristen bønn å gjøre. Uten dette navnet kan det også tales om bønn i en annen sammenheng, men ikke kristen bønn. For det som alltid bærer og fyller og innholdsbestemmer kristen bønn, det er bønnen i Jesu navn. Det betyr at alt som en kristen bønn trenger, det er skjult i dette navnet. Derfor er bønnen i Jesu navn et evangelium, eller hører med til evangeliet. Det hører med til frelsesbudskapet om Jesus Kristus. Derfor er det så karakteristisk for all sann kristen bønn at den aldri er lovisk i betydningen jeg må be, eller jeg bør be, eller jeg skal be. Men jeg får lov å be. Og vel å merke, jeg får lov å be i Jesu navn. Jesus har gitt meg rett til å be i hans navn. Med alt hva det navnet innebærer og står for hos Gud, for en slik som meg. Jeg kommer aldri i mitt eget navn, men noe av mitt eget. Enten det gjelder min fromhet, min gudsfrykt, min tro, eller noe annet som betyr så mye, både i den religiøse verden og i kristenheten. Jeg kommer som en kristen til Gud i Jesu navn. Som sagt, med alt hva det navnet innebærer i den åndelige og himmelske verden. Også i vår verden, for den som har øre til å høre med og øyne til å se med. Det betyr at en kristen aldri ber til Gud, hvis jeg får lov å gjenta det, om frukten av min egen person eller min egen hjerne. Ikke engang det som er virket av meg ved den hellige ånd. Heller ikke med min bønn. Utelukkende av frukten av Jesu person. Hans gjerning for syndere.
og hans forbønn forbønn for sin himmel. Hver gang jeg trer frem for Gud og ber i Jesu navn, så er det som Jesus står ved siden av meg og sier at alt det han er, alt det han eier, alt det han har gjort, alt det han har fullført, det er mitt, som om jeg skulle være Jesus selv. Sånn regner jeg i hvert fall Gud til det. Og så blir min bønn tatt imot av bønner på grunn av dette. Det er nettopp dette Jesus tenker på i det evangelium, hvor han forkynner de skriftavsnittene som vi nå har referert. Om dere ber om noe i mitt navn, så skal jeg gjøre det. Faderen skal gi dere alt dere ber han om i mitt navn. Hittil har dere ikke bedt om noe i mitt navn. Be om dere skal få, for at deres glede kan være fullkommen. Dette er begynnelsen til all kristen bønn. Det er fortsettelsen, og det er slutten. Det er derfor, det må jeg få lov å gjenta, for det er så viktig. Når det gjelder kristen bønn, så er det altså aldri, nå må jeg be, nå skal jeg be, nå bør jeg be. Jeg får lov å be i Jesu navn, som et Guds barn, fremfor Faderens ansikt. Og dermed blir bønnen nettopp evangelium. Ikke mas, ikke byrde, men gave ovenifra for Jesus skyld. Privilegium som hans barn, og hvile i Jesu navn. Her har du selve kraften og saften i all kristen bønn. Og uten denne overvisning utifra ordet, at kristen bønn er en bønn i Jesu navn, så synker bønnen ned til loviskhet og krav og kraftesløshet. Da blir det en byrde som jeg må og bør gjøre hvis jeg nå bekjenner meg som en kristen. Det er en lovisk bønn som er ukjent for det nye testamentet. Men med evangeliet, og hvor jeg skjønner i ordets lys at bønnen i Jesu navn er en forrett og en gave, og noe som jeg får for frelserens skyld, så er bønnen noe av det aller skjønneste i livet med Gud. Det er akkurat som vi synger i en salme som vi nettopp har sunget. Når jeg det fattig bønnen får, straks himmelen åpen for meg står. Jeg bærer det med i sjel og sinn, det bærer meg i himmelen inn. For når han skulle gjøre hvor meget bønn i Jesu navn betyr, i troens rike eller troens verden, skal vi minne hverandre om en beretning fra en av evangeliene i det nye testamentet, om en kvinne som hadde hatt blødninger i 12 år, og ble helbredet av Jesus mens han var på vei til synagogeforstander Jairus hus, for å frelse og helbrede hans dødssyke datter. Du kan lese denne beretningen i Matteus 5, fra vers 22-34. Det er for øvrig en av de skjønneste beretningene i det nye testamentet. Denne kvinnen hadde altså vært plaget av blødninger i mange år, uten at det var henne til hjelp, og så langt det var gjerne til, hadde også kostet henne mange. Så hadde hun hørt om Jesus, og ved at hun hadde hørt om Jesus, så kom troen inn i hennes hjerte. Så da Jesus nærmet seg synagogeforstanderen Jairus hus, så kom hun bakfra, og så rørte hun ved frelseren helt bakfra i hans mantel eller hans kappe eller hva det var. Og i det at hun rørte med han i tro, så gikk det ut en kraft for han. Og Jesus merket med en gang hva som skjedde, registrerte med en gang. Han spurte, hvem var det som rørte ved meg? Disiplene, de var ikke klar over at man kan røre ved Jesus også i vår tid på 2 forskjellige måter. Man kan bare røre ved han med en viss nysgjerrighet eller en viss interesse, og så kan man røre ved han i tro, utifra det evangeliet som han har lest. Jesus spurte altså disiplene, hvem var det som rørte ved meg?
Og de svarte, du ser at folket trenger deg fra alle sider, og så spør du, men hva er det som rørte ved meg? Men hun kom redd og skjelvende fremfor ham. Han sa, datter, din tro har frelst deg. Gå bort i fred. Bare ved å røre ved Jesus, så gikk det ut en kraft fra ham. Men det kan jo ikke vi gjøre. Jo, det er nettopp det vi kan. Hver gang vi påkaller Jesu navn i tro, det kan være en meget stor tro, og det kan være en meget liten tro. Det kan være en tro full av troens visshet og glede, og det kan være en tro som er så liten at man vet nesten ikke om man har noen tro, men man roper til Jesus, påkaller Herrens navn. Og nettopp i det at man roper på Jesus slik, så rører man ved Jesus, og så kommer det alltid til å skje et eller annet, før eller senere, legemlig og åndelig. Å rope på Jesus og påkalle hans navn, det er å røre ved Jesus. Dermed er vi kommet til det annet som er så vesentlig for all kristenbønn, at den dypest sett bare er for fattige folk, og det er egentlig bare fattige folk som behøver å be, og kan be. Jeg er jo prest og studerer teologi i mange år, og er vel fortrolig med kirkens liturgi. Det er ikke noe problem for meg å be en liturgisk bønn på bedehuset eller i kirken. Med all mulig respekt for den slags bønn, så er bønn i det nye testamentet alltid, så langt jeg forstår det, det er egentlig bare for fattige folk. Og det er bare fattige folk som kan be. Og lirer av seg en eller annen bønn, fordi man nå er prest eller predikant eller bekjenner seg en kristen, det er ingen sak, det kan alle. Men å be i ånd og sannhet, av hjertets store nød og fattigdom, det er det bare fattige folk som kan. Derfor er bønnen alltid i Bibelen, både i det nye og det gamle testamentet, for fattige folk. Her har vi et utsagn i salme 102 som anskueliggjør dette for meg. Der sier salmisten om Gud, altså salme 102, han skal vende seg til den hjelpeløses bønn. Han vil ikke forakte deres bønn. Her er det ikke bare snakk om et hjelpeløst menneske, men det er også snakk om en hjelpeløs bønn som kommer fra den hjelpeløse. Altså en dobbelt hjelpeløshet. For det første er den som ber hjelpeløs, fullstendig hjelpeløs. Og for det andre er bønnen hans altså hjelpeløs. Slik føler og opplever i hvert fall det hjelpeløse mennesket. Jeg er så igjennom hjelpeløs. Og når jeg skal be midt i min situasjon, så opplever jeg bare at min bønn er også hjelpeløs. Jeg finner ikke de rette ordene. Jeg makter ikke å uttrykke meg verbalt slik som jeg ville gjerne gjøre det. Og så er det en tanke som dukker opp i meg når jeg er bare hjelpeløs. Og til og med min bønn er hjelpeløs, så vil vel ikke Gud høre en slik bønn. Og hvis jeg er så uheldig at jeg er sammen med noen som er veldig flink til å bønne, be, og fullkommen i bønnen, så blir det enda verre. Og da sier det hjelpeløse mennesket, det kan vel ikke nytte for meg å be, slik som jeg er, og slik som min bønne. Og så kommer Gud i sitt ord. I dette tilfellet gjennom salmistens ord i salme 102. Han skal vende seg til den hjelpeløses bønn. Han vil ikke forakte deres bønn. Akkurat slik som du er i din hjelpeløshet. Og akkurat slik som du er med din hjelpeløse bønn. Så det er slike bønner jeg hører. Det er slike bønner som blir bedt i Jesu navn som er velbehagelige i himmelen hos Gud. Jeg har lyst til å si det rett ut. Det slike bønner Gud lengter etter å høre. Ikke alt det vi får til, enten det liturgisk eller noe annet. Han lengter at et menneske skal rope til ham, for Jesus skyld.
og si det er ingenting i mitt liv som gjør at du skulle høre min bønn. For ikke å snakke om å bønnhøre den. Men jeg kommer nå likevel deg. Nettopp fordi jeg er hjelpeløs. Og nettopp fordi jeg har hørt om Jesus, at han innvier slike folk til seg, til sin far i himmelen. Også i denne sammenheng vil vi repetere en beretning fra Bibelen, fra 1. kongebok, kapittel 4. Den kaster et uendelig fint lys av det vi taler om nettopp nå, altså 2. kongebok, kapittel 4. Det er beretningen om en enke som var gift med en av profeten Elias disipler. Nå var han død. Nå levde hun sammen med sin sønn og var kommet i dyp nød. Hun var meget hjelpeløs. De hadde ikke noe å leve av, og så var de kommet i gjeld, og så kunne ikke de betale gjelden. Og så kom hun til profeten, og så sa hun alt til profeten, akkurat sånn som det var. Og så ga han henne et underlig råd fra Herren. Det kom jo ytre sett fra profeten, men i virkeligheten kom det fra Herren. Det var karakteristisk for alle Guds råd. De er underlige. Vi forstår det ikke til å begynne med. Og det var karakteristisk for henne. For han sa at nå skal du ta frem den lille skålen som du har med salveolje. Det er ikke så mye i den skålen. Men ta nå den frem. Og så frem alle de tomme karene. Og så skal du fylle alle de tomme karene med den lille oljen fra oljeskåret. Så gjorde hun akkurat sånn som profeten sa. Og det underlige skjedde at så lenge de tomme karene var tomme, så ble de fylt med olje. Men med en gang det ikke var flere tomme kar, så kom det ikke mer oljesig fra det lille karet. Det skal lære deg og meg en lekse som er meget vanskelig for oss å lære, og som vi stadig må repetere, at de tomme karene i ditt og mitt liv, hva det nå dreier seg om, de er aldri vår nød. De er aldri vårt problem. Det er de fulle karene. Med en gang vi har fulle kar på en eller annen måte, og greier oss selv godt, vi har tingene under kontroll, det er da vi er i nød. Men så lenge vi har tomme kar, og virkelig sier det i hjertets sannhet, jeg er hjelpeløs. Jeg er i sannhet hjelpeløs. Og min bønn er hjelpeløs, men nå kommer jeg likevel. For jeg har hørt at Jesus er synderes frelser og venn. At han tar imot syndere. Og nå kommer jeg med alt dette. Og dermed er vi fremdeles inne ved sentrum i bønnen i det Nye Testamentet. At det som er helt håpløst i vårt liv, det er Guds mulighet til å åpenbare seg som frelsens og nådens og barmhjertighetens Gud i våre liv. Ikke rent teoretisk, men rent praktisk. Hvis jeg får lov å være litt frimodig med et lite vitnesbyrd før jeg går videre. Hvor mange ganger har ikke jeg for eksempel foran en høymesse i kirken, lørdagen eller tirsdagen, før det ikke annet hva jeg skulle si til høymessen. Teksten var vanskelig, og jeg ante ikke hva jeg skulle si. Men jeg visste jo, du er prest i den aktuelle kirken, og du skal preke til høymessen. Da måtte jeg bare sette det tomme karet frem og si, jeg har ingenting å gi. Hvis du virkelig vil gi menigheten som kommer noe, så må du gi det til meg. Og så opplevde jeg igjen og igjen og igjen, at så kom Gud og fylte de tomme karene. Noen ganger slik at noen fikk det også. Jeg sier ikke dermed at jeg hadde så veldig flotte prekene. Men jeg sier det at Guds barn som kom i kirken, fikk noe for sin sjel, og fikk noe for sitt trosliv, og fikk noe for sitt liv, gjennom det Gud hadde gitt
få gi videre gjennom meg. I forbindelse med det vi har snakket om nå, så vil jeg snakke litt om bønnens kall og tjeneste, og bønnens arbeid, til og med om bønnens byrde og smerte. Først må vi altså legge grunnlaget for en sann kristen bønn, og for det, for å si det noen gang, det er alltid en bønn i Jesu navn. Den har alltid sin kilde og sin rot, om du vil, i evangeliet om Jesus. Og at jeg har lært Jesus å kjenne, at han vil være min Jesus, med alt det innebærer. Nå var det klart, og når det bare blir repetert, for det trenger så blir repetert, så kan jeg kjenne litt til bønnens kall og tjeneste og arbeid, og byrde og smerte. Både Bibelen og det gamle og det nye testamentet er fulle av oppfordringer til å be og forbønn for andre mennesker. Gud har knyttet meget klare og sterke løfter nettopp til bønn og forbønn. Han har for eksempel mange ganger i Bibelen uttrykkelig lovet at han handler med andre mennesker til frelse, barmhjertighet og godhet gjennom sine troende barns bønn, eller forbønn. Og han har anskueliggjort det gjennom mange beretninger i Bibelen, både det gamle og det nye testamentet. To av de har vi allerede nevnt. Og vi kan trekke en frem fra Jakobs brev, der det står Elias var et menneske under samme kår som vi. Han bra inntrengende om at det ikke måtte regne, og i 3 år og 6 måneder regnet det ikke på jorden. Han ba igjen, og himmelen ga regn, og jorden bar sin grøde. Det er noen av de sterkeste ordene i både det gamle og det nye testamentet, at Gud er stadig den samme. Han har ikke forandret seg. Vi mennesker har rent ytre sett på mange måter forandret oss, rent ytre sett. Og verden har på mange måter forandret seg. Det er en som er den stadig den samme. Elias Gud er din og min Gud også. Det Gud var for Elias ved troen. Her i den aktuelle saken, det vil han også være for deg. Hver gang du går inn i Bibelen, både det gamle og det nye testamentet, og ikke minst når du leser løftene, for eksempel løftene som er knyttet til bønn, så skal du få si, den Gud jeg leser om hos profetene, den Gud jeg leser om i salmenes bok, den Gud jeg leser om i evangelielitteraturen i det nye testamentet og de apostolske brevene, det er min Gud. Han er min Gud. Det er jo noe av det skjønneste som Martin Luther var så glad over, at han brukte sitt eiendomspronomen i forbindelse med Guds navn. Jeg er Herren din Gud, som førte deg ut av trellehuset av Egyptens land. Han sier ikke bare, jeg er Herren Gud, men jeg er Herren din Gud. Og det samme sier Paulus i Filipperbrevet, min Gud skal etter sin rikdom fylle all deres trang i herlighet til Jesus Kristus. Dette gjelder din bønn, at du henvender deg ikke til en fremmed Gud, eller en teoretisk Gud, men du henvender deg til han som har skapt himmel og jord, han som holder alt oppe ved sin mektige hånd, han som ingenting er umulig for, han som kan gjøre mer enn alt, ifølge Efeserbrevet, langt utover det vi ber og forstår. Språklig går det ikke an å si sånt. Men når Paulus skal uttrykke Guds allmakt, så bruker han former språklig som det ikke går an å si om andre enn om Gud. Han kan gjøre mer enn alt, langt utover det vi ber og forstår. Hverken du eller jeg eller noe annet menneske vet hvorfor den allmektige og suverene Gud, som på ingen måte er avhengig av vår bønn, la ingen tro det, allikevel har knyttet så store løfter til bønn og forbønn, som en kanal og et redskap for å formidle sin frelse, barmhjertighet og velsignelse til andre mennesker.
rent sånn teoretisk, så skulle det være helt unødvendig for Gud å bruke oss. Men i sin store nåde og sin store godhet, så bruker han vår bønn. Det som er så lite, det som er så skrøpelig, i hvert fall er min bønn meget ofte skrøpelig. Jeg behøver ikke være ydmyk for å innrømme det. Så tar han denne bønnen i sine hender, og så bruker han den til storvelse. Han som er så stor, han som ingenting er umulig for, han bøyer seg ned for Jesus skyld, og så tar han min bønn i sine hender, og så kan han gjøre en velsignelse ut av bønn knyttet til sitt løfte. Derfor er bønn et stort privilegium, men den er også et stort ansvar. I det nye testamentet, ikke minst i 1. Peters brev, kalles de kristne som helhet for et kongelig presteskap. Apostelen Peter taler om de kristne på bakgrunn av det gamle testamentet, hvor da Guds folk i den gamle pakt vil kalle for et kongerike av prester. Det gjelder også Guds folk i den nye pakt. I dåpen og ved troen på Jesus, så er det blitt et kongelig presteskap. En prest hadde tre oppgaver i det gamle testamentet. Han skulle offre, han skulle vitne om Gud, altså preke i en eller annen forstand, og han skulle be. Sånn er det altså med de troende i den nye pakt. I det du nå er døpt og kommer til tro ved Jesus som din frelser og Herre, så hører du til det kongelige presteskapet. Det betyr du har den rettighet i kraft av Jesus og i kraft av navnet. Du skal få fremstille ditt legeme som et hellig Gud velbehagelig offer. Du skal få fremstille ditt skrøpelige vitnesbyrd som en slender godt til fra mitt eget liv. Og du skal få be i Jesu navn. Derfor var det så karakteristisk for de første kristne, apostlene gjerne 2. De holdt urokkelig fast ved apostlenes lære og ved samfunnet, ved brødbrytelsen og bønner. I apostlenes tekst 6 står det om apostlene at de ved bønnens time gikk opp i bønn i tempelet for å be. Det var altså en stund i deres liv som var reservert at det var satt til side for bønn. Det kunne være en time, eller det kunne være mer enn time, eller det kunne være mye mindre enn en time. Et slik bønn, den er alltid altså knyttet til løfteevangeliet. Akkurat som det løfteevangeliet som gir meg den salige troen på Jesus i hjertet, og holder denne troen oppe hos meg og lar den vokse, så er det løfteevangeliet som føder bønnen i mitt hjerte og lar den vokse. Derfor er det så karakteristisk for bønnen i Jesu navn at den aldri er rettet innover for å veie eller måle om nå denne bønnen er kapabel til å bli mottatt i himmelen. Den er bare rettet mot løftet, holder seg nøye til løftet, og innretter seg til det. Og da gjelder også en veldig enkel åndelig sang. Jeg har funnet den i Danmark, når jeg var ganske ung. Jeg ble så glad i den enkle sangen. Kanskje kjenner dere den? En tid eller annen, vår Herre vet råd. Om han er til din tid, om han er til min tid, så du også til sin egen, vår Herre vet råd. En vei eller annen, vår Herre vet råd. Om han er til din tid, om han er til min tid, så du også til sin egen, vår Herre vet råd. Mist ikke mot det, vår Herre vet råd. Så frykt fritt du kan trede blant bølger og kveder, med jubelen glede, vår Herre vet råd. Det såkalte moderne mennesket, som i virkeligheten er svært lite moderne, men i hovedsak sånn som mennesket har vært til alle tider,
De er bare opptatt av det synlige. Av det de på en eller annen måte kan registrere intellektuelt med forstand, eller med følelsene, eller med opplevelsen. Det er troende mennesker som vandrer troens liv med frelseren. De er ikke opptatt av det synlige i troens rike. De er opptatt i løft i evangeliet. Så er det jo slik at både i vår kirke og sikkert også i bedehuset, så har vi ikke alltid hatt så veldig positiv forhold til faste bønner, det som vi kaller liturgiske bønner. Vi synes det er disse bønner som vi ofte finner i andre kirkesamfunn. Vi synes det at de kan være så rituelle og tørre. De kan nok ikke bety noe for Gud. Jeg har jo etter hvert som jeg har levet troens liv med Herren, så har jeg oppdaget at et troende menneske er ikke til alle tider like åndelig. Like kristelig i positiv betydning, hvis en kan bruke sånt navn. Noen ganger så kommer det tider også som en prest, at det er så vidt jeg makter å lese i Bibelen. Og det er så vidt jeg makter å be, jeg får det ikke til å be. Og der skjønner jeg verdien av faste bønner. Faste bønner og frie bønner, de skulle ifølge Guds ord løpe ved siden av hverandre og berike vårt bønneliv. Jesus har jo lært oss en fast bønn. Fader vår, du som er i himmelen, helliget forholde ditt navn, komme ditt rike. Det er en fast bønn. Og i Salmenes bok i Det gamle testamentet er det mange faste bønner. Det er karakteristisk for Jomfru Maria, vår Jesu Kristi mor, at når hun fikk budskapet om at hun skulle bli mor til verdens frelser, så ba hun bønner fra Salmenes bok, lovsanger til Gud fra Salmenes bok. Hun var vel fortrolig med Salmenes bok. Og når hun skulle henvende seg til Gud og påkalle hans navn og takke og love han, så brukte hun det som var fast. Faste bønner, det kan når vi er nedfor, både på den ene og andre områden, og ikke makter å verbalisere vår egen nød, det kan være til stor hjelp. Jeg skal nevne to bønner som jeg er blitt så glad for, og de har jeg ikke hentet fra Bibelen, selv om jeg har hentet bønner derfor også. Og de har vært til stor hjelp. Særlig den ene bønnen ber jeg nesten hver dag. Jeg kan vel ikke si at jeg ber den hver dag, men ikke ofte jeg ikke ber den bønnen. Særlig når jeg er trett og kanskje nedfor en eller annen grunn, så får det henne og så ber jeg, skriv deg Jesus på mitt hjerte, du min kong og mitt Gud, at jeg lyst deg heller smerte, deg formår å slette ut. Den innskrift på meg satt, Jesus ut av Nazaret. Den korsfestede min ære og min salighet skal være. Eller denne skjønne bønnen, la meg nå din forblive. Trofaste Herre Gud, jeg vil meg til deg give. La meg ditt ord og bud. Du selv meg veien vise, gi meg bestandighet. Derfor vil jeg deg prise, nå og i evighet. Det er en fast bønn, og den er velbehagelig for Gud, for den er bedt i Jesu navn. Det har vært meg til stor hjelp, at jeg for eksempel når jeg legger meg om aften eller om kvelden, eller står opp om morgenen og ikke like opplagt, så slipper jeg noen ganger å forme en egen bønn. Det gjør jeg ofte også. Men jeg kan be en fast bønn, og den er velbehagelig for Gud, for Jesus skyld. Så det er en ting som er blitt så uendelig stor for meg, nettopp i forbindelse med det vi snakker om nå. Og det er noe som du finner i Åpenbaringsboken, Apokalypsen, kapittel 6 er det vel. Det er en underlig beretning, at de helliges bønner
som stiger opp fra verden til Gud, de blir samlet i gullskåler. Og når gullskålene er fulle, så flyter de over med velsignelse som kommer fra himmelen ned på jorden. Jeg vet ikke om du har noen gullskåler hjemme hos deg. Jeg har ingen gullskåler. Jeg har en del fine ting hjemme hos meg selv som jeg har arvet etter mine foreldre, men gullskåler har jeg ikke. Hvis jeg hadde hatt gullskåler, så ville jeg ikke brukt de til potetskreller eller rusk og rask. Men jeg ville lagt de aller fineste de gullskålene. I himmelen er det gullskåler. Når de er fylt av de helliges bønner. De skrøpelige bønner. De som ikke våger å tro betyr noe. Og de som kanskje ikke andre heller synes betyr noe. Når de er bedt i Jesu navn, så betyr disse bønner, enkle bønner, så mye at de fylles opp i gullskålene i himmelen. For Gud er de meget verdifullt, nettopp fordi de er bedt i Jesu navn. For det ærer vi Jesus. Og så flyter det over i Guds time, på Guds vis. Så har jeg helt til slutt lyst til å si litt om noe som vi aldri kommer forbi. Og det som heter bønnens gåte og bønnens smerte. Jeg tror jo at alle, det er jo så mange ting som vi skulle egentlig ha snakket om når vi snakker om bønn. Og vi kan jo ikke, har jo ikke tid til å ta med oss alt. Men noe som er særlig sentralt, det må vi ta med. Og nå skal vi snakke om bønnens gåte og bønnens smerte. Jeg tror jo at alle kristne, hvis de våger å være ærlige og redelige som en kristen bør være, så har de noe kjennskap til det. Der du ba lenge. Og da du ba andre om å be, der kom ingenting ut av bønnen så langt du kan registrere. Enn du ropte til Gud i din nød. Mine aller nærmeste, det var min far og min mor. Og de mistet jeg bare i løpet av noen få år, begge to. Og det var en uendelig nød, det må jeg få lov å si. Og jeg ba jo på begge to. Og da opplegget jeg etter noe av bønnens nød og bønnens smerte, og noe er det uforståelig. Det hender jo at vi ber om noe som vi synes det vi må få. Vi har så bruk for det. Og vi tigger om at Gud må høre det og bønnhøre det. Og så opplever vi at tiden går, og vi får ikke det vi ber om. Eller vi får noe som vi ikke hadde bedt om, tvert om noe helt annet. Og jeg har tenkt mye på det. Hva skal jeg for min egen del svare på det spørsmålet? Hva skal jeg gjøre med slike bønner? Som, så langt jeg kan registrere det, ikke synes å bli hverken hørt og enda mindre bønnhørt. Jeg har bare funnet et eneste svar på det. Det er meget enkelt. Det er så enkelt at jeg kan huske det. De bønnene må jeg overlate til Guds kjærlighet. Og jeg sier med vilje, de bønnene må jeg overlate til Guds kjærlighet. For de er også uttrykk for Guds kjærlighet. For hans godhet, for hans trofasthet mot barna sine. I Bibelen er det aldri slik at Guds godhet og trofasthet mot sin barn alltid åpenbarer seg gjennom det han gir. Det gjør det, i aller høyeste grad. Men det åpenbarer seg også når han ikke gir det vi ber om. Det er bare troen som kan se. Og det er bare troen som forstår noe av at også når han tilsynelatende sier nei, eller kommer med svaret på et annet tidspunkt enn vi har ønsket, alt han gjør mot oss, det er godhet. Hva han tar og hva han giver, samme fader han forbliver. For hans mål
Er dette en av barnets sanne vel alene? Det er bare troen som kan skjønne dette. Og det er bare troen som kan ta imot det. Du har gitt meg Jesus Kristus, det frelsesalige. Du kan ikke noe annet enn å gjøre med det som er godt. Du kan ikke noe annet enn å ville med det som er godt, selv om det ikke smaker godt. Så da må jeg altså overlate det til Gud og si, dette som jeg nå ser i mitt liv, det forstår jeg ikke. Jeg begriper det ikke. Jeg skjønner det ikke. Men du skjønner det. Og du har alt under kontroll. Du forstår det på alt. Du har ikke glemt meg et øyeblikk. Ikke har du glemt bønnen min heller. Ikke har du glemt mine kjære som jeg har bøtt for. Du har råd der jeg ikke har råd. Du har lys der jeg ikke har lys. Du har vei der jeg ikke har vei. Og dette er troens øvelse, også når det gjelder bønnen, at jeg overlater alt dette til Gud. Og så gjør du forstyrre med meg sånn som jeg vil. Hold meg i troen hos Jesus. Og hold meg i den frimodighet at du alltid vil ta hånd om barnet ditt. Så skal jeg slutte denne lille timen med en ny beretning. Jeg begynte jo mot Tormavågen. Nå skal jeg slutte med en annen. En prest eller en predikant skal helst ikke fortelle to fortellinger i samme preken eller bibeltime. Men hvis det kan være til hjelp, så kan han gjerne gjøre det. Det håper jeg det nå. Den handler om biskop Birkeli. Han var jo først misjonær på Madagaskar, så kom han hjem og var generalsekretær i det norske misjonsselskap. Så ble han først biskop i Stavanger, og så ble han overflyttet til Oslo. Og så ved en eller annen anledning så skulle han ta en tur til Larvik. Og der skulle han, så langt jeg husker, besøke en herregård. En sånn fin herregård. Når han var i Larvik, ville han gjerne besøke den herregården. Det var bare det at når han kom til den herregården, så var porten stengt. Og det var en vakt, og han ville ikke slippe Birkeli inn. Birkeli forsøkte med å si at han var biskop i Oslo. Det var vakten ikke imponert over det hele tatt. Så den forble stengt. Så kom biskop Birkeli tilbake til Larvik, og da traff han en venn og fortalte hva som var skjedd. At han ikke var blitt sluppet inn, enda han var biskop. Ja, men det skal vi ordne, sa han venn. Det skal ikke bli noe problem. Du skjønner det at jeg kjenner sønnen til godseieren, altså han som eier alt sammen. Og nå skal denne sønnen en liten tur til godset. Og nå kan du bare sette på med han. Så ordner det seg sikkert. Som sagt, så gjort. Sønnen til godseieren ble med han i bilen, og så var porten åpen med en gang. Og Birkeli kunne ikke la være å vinke til portvakten som ikke ville åpne døren for ham. Når han bare nå var med sønnen, så var porten åpen med en gang. Når vi kommer til himmelens port, enten det er her på jorden, troens rike eller himmelen, når vi bare er sammen med sønnen, Guds sønnen her, Jesus Kristus, så er alle porter åpne for oss. Bare vi er sammen med han, så er vi sammen med alt han er, alt det han har gjort, alt det han har fullført for oss. Når jeg det fattige bønnen får, straks himmelen åpen for meg står. Jeg bærer det med i sjel og sinn, det bærer meg i himmelen. Så mye betyr Jesus for deg og meg. Så mye vil han bety for oss. Han vil at du skal få lov å være glad og frimodig kristen. Som sier, jeg har Jesus. Og har jeg bare Jesus, så har jeg alt. Det er frelse og salighet, og ellers alt jeg trenger. Alt det dere ber Faderen om i mitt navn, det vil han gi dere. Kjære Herre, takk for at du har gitt oss rett til å be i ditt navn. Gi oss så mye av tro at vi griper saffet i løftet og påkaller ditt navn i all vår nød
og lover og takker deg for alt godt du gir oss til sjel og legeme. I Jesu navn. Amen.